jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Hello! Velkommen 20. desember. Nå er klokka rundt 12, og jeg er nødt til å dusje, og Andreas har dratt for å kjøre søsteren sin, og nå kommer han tilbake for å kjøre meg, så snill er han. Så jeg skal sminke meg, og sånn, fordi jeg skal spille bowling og sånn laser-greier med jentene i klassen min. Det blir veldig koselig. Så da skal jeg egentlig det. Hallo, hallo. Jeg sminket meg og gjort meg klar, og det har fortsatt en time til jeg skal være der. Så jeg tenker at jeg bare slapper av. Det verste jeg vet er å bruke sjampoer som gjør håret klissete. Og det gjorde den sjampoen jeg brukte da. Den var sånn at håret blir sånn, vi er sånn floket og... Da var det vanskelig å gjøre sminke, ass. Plutselig passet ikke foundation, og så passet ikke det, og så passet ikke det, og så liksom. Så vi snakker. Jeg har vært på kilden i, jeg vet ikke hvor mange timer. Det var ikke bare jenter, det var Håvard også. Så nå venter jeg på pappa. Så nå er jeg nettopp kommet hjem fra daten. Jeg har veldig lyst til å filme en video. Jeg vet ikke om, men jeg har veldig lyst. For i dag, fordi jeg skal ha sminket meg og sånn. Og så i morgen så skal jeg på hotell med Andreas. Så da får jeg ikke så veldig god tid til å filme. Da skal jeg dra ganske tidlig. Nå er klokka snart 6, og jeg har ikke gjort en dritt. Jeg må holde han igjen, for han skal bare fly og ødelegge hele juletreet mitt. For han driver jo også fly bort der og skal drive og rote alt sammen. Er ikke det sant? Jeg har ikke gjort en dritt siden sist. Jeg er så trøtt og sliten, jeg vet ikke hvorfor. For det eneste jeg gjør, liksom, jeg gjør ikke så mye nå. Men i dag så er i hvert fall planen som jeg sa i sted å prøve å filme en video. For jeg har planlagt denne videoen lenge, og det er en del 2 av nå. Nei. Ut. Det er en video av noe, og jeg har jo alt klart, men det eneste jeg trenger er energi, fordi den videoen krever mye energi. Men hvis ikke så har jeg nok av videoer jeg kan redigere i dag. Jeg vet ikke helt, jeg tror etter at vloggen er ferdig så går det tilbake på vanlige videoer, og ikke så mange i uka. Fordi jeg har lagt merke til at når jeg legger ut mange videoer i uka, så ser ikke alle videoene. Liksom det blir mindre seertall på hver video da, om noe sånt. Så det er det jeg skal gjøre i dag, og så skal jeg selvfølgelig se en episode av Julesvingen, for nå er jeg endelig på track, sånn at jeg kan se dem samme dag som jeg skal se dem. Ja, det er egentlig bare det. Så da tenker jeg vi snakkes egentlig litt senere. Jeg vet ikke hvor bra lys det her blir heller, men det er en flashlight. Flashlight! You're my flashlight! Nå har jeg nettopp filmet en leser-hat-kommentarer-video, som jeg gleder meg veldig mye til å redigere. Men jeg må redigere nok 2 videoer før den. Men den kommer nok ut i romjula-ish, eller nyttårs-ish-ish. Ja, før nyåret, håper jeg. Så planen for i dag er egentlig bare slappa. Jeg må nesten pakke litt. Fordi i morgen så drar vi på hotell, som jeg har sagt, med, eller bare meg og Andreas da, som blir veldig koselig. Jeg setter veldig stor pris på at vi kan ha sånne alenetider og finne på noe sammen og sånn. Jeg tror det spiser forholdet en del. Så da skal jeg egentlig redigere pakke Don't Do Shit. Jeg skulle egentlig gå tur med pappa i dag, men jeg tror han sovna, eller jeg tror han ombestemte seg, så da skal jeg ikke dra det opp, for jeg har ikke så lyst til å gå tur selv. Ja. Jeg har lagt veldig mange YouTube-planer for 2016. What? Vi starter allerede der, ja. Jeg har lagt veldig mange planer for 2017 når det gjelder YouTube. Altså videoer og planer og ideer. Jeg har veldig lyst til å få til flere collabs. Spesielt med Herman Dahl. Den slo han veldig. Og hvis han har lyst, så har jeg veldig lyst til å få gjort noen flere collabs med han. For jeg tror at kanalen vår er ganske lik når det gjelder humor. Jeg har veldig lyst til å tro det, i hvert fall. For han lager bare humor, så å si. Men jeg
lager humor. Det hovedsakelig humor på kanalen min. Humor, humor. Men jeg lager også litt skjønnhetsting og jenteting, fordi jeg en jente, og jeg vet at jeg kan hjelpe mange jenter som sliter med forskjellige ting. Altså, ikke psykisk, for jeg ikke noe... Jeg ikke flink med sånne ting, for jeg har ikke opplevd noe selv, men jeg mener... Spesielt vanlige jenteting. Og gjennom videoene mine med girl talks og... Skjer vei det. Jeg vet ikke om denne vloggen blir noe interessant. Som sagt, jeg prøver så godt jeg kan å få det interessante. Men det mye bedre å poste en video, og kanskje som mange liker, enn ikke poste en video som mange ville ha. If that make any sense. Nå har jeg tenkt å oppklare en ting, og det er det at det er mange som tror at jeg har bad rett utenfor døra. Nå skal jeg vise dere. Her er døra inn til rommet mitt. Her er stua til fatteren. Ja, her er rommet til Ivar. Og her er badet. Her er badet. Så det er langt å gå. Neida. Så det jeg har gjort hittil, er at jeg har redigert ferdig en hel video. Veldig fornøyd med videoen. Jeg tror den kommer ut etter julaften, faktisk. Og så kikket jeg litt på YouTube og sånn. Nå fikk jeg streng beskjed om å rydde badet. Så da skal jeg pakke til jeg skal dra i morgen. Har veldig lyst til å kjøpe sushi før jeg drar i morgen. Jeg må redigere denne videoen også før jeg legger meg for posten i morgen. Let's do this! Nå har jeg endelig fått hengt opp de plakantene. De bildene her som jeg bare har latt stått. De henger nå her. Det ble så... Ja. Nå har jeg redd på nytt sengetøy. Ja, ja, ja. Ja. Og jeg snart følger pakke. Nå er klokka snart 11, og nå har jeg faktisk vasket beautyblenderne mine. Og nå skal jeg begynne å redigere denne videoen mens jeg ser på julesvingen. Det er egentlig det som skjer. I dag har egentlig bare blitt en snakkedag. Fordi... Men jeg håper at i morgen blir mye bedre når jeg skal til Oslo. Alt er litt gøy å filme når jeg reiser litt. Og siden vi skal på julegaveshopping og litt sånn der, så er det sikkert veldig gøy å filme. Håper jeg. Så jeg håper ikke den i morgen blir så veldig kjedelig. Og nå holdet opp, og jeg lager meg litt kveldsmat. Jeg fikk en veldig spennende mail, som jeg gleder meg veldig over nå, fordi nå blir jeg kjempegira. Jeg holder det hemmelig til jeg... Nå er klokka 12:30, og jeg tenker å legge meg, spise og se på Grey's Anatomy. Så jeg tenker jeg bare avslutter vloggen her, og så snakkes vi i morgen. Ha det bra! Husk at vi gir videoen en tommel opp hvis du liker den.